it's a heart open with a knife. Now you beat me, yeah. But I could be that guy taking it over time. Don't stop until you believe it. Cause baby, you're worth it. So yes. Det er jævlig ut. Ja, jeg driver og jobber litt med bakkammer. Blant annet og trompeterne. Som dere ser, så er dette en litt slitt. Ja. Endelig fikk jeg den ut, altså. Så nå er bare neste utfordring å få disse to her. Så for å få av disse, så tenker jeg at jeg skal ta og skru en mutter inni der. Så ta gjengestangen ned gjennom her. Treffer på mutteren. Og forhåpentligvis da klarer å slå den ut. Så må vi bare finne den her, så pass inn i. Jeg skal jo ikke bruke denne her. Jeg skal bytte den, så det er jo tomme gjenger. Men jeg tror det går fint å skru. Det går i hvert fall litt. Vi ser om det holder. Ja da. Det ser ut som han begynner å komme litt. Ja. Det var rett før jeg fikk den rett på foten, men det skal ikke la seg vippe av pinnen av den grunnen. Neida. Sånn så det ut da. Han treffer med gjengestangen ned på her. Ja. Det funket jo da overraskende bra. Så nå må vi bare gjøre det på andre siden i tillegg. Så det eneste jeg skal beholde av det originale er rett og slett den aluminiums trompeten da. Goodness gracious, nummer 12, og da er vi klar med siste timen av Radio Haugaland Top 40. Ja, så det skjer nå hvis du skriver flytteren for lite inn i, så bare dette han ut igjen. Down here, nummer 13, You're Not Alone. Så det er flott. Vi prøver igjen. Made by Dunlop. Steal it. Imens jeg leter til noen andre understelsdeler.
i skrotet mitt, så fant jeg dette. Et speedometer, en turteller, og en bensinmotortemperatur og oljetemperatur, tror jeg. Ja, og så dette lille bryter på denne. Og så vidt jeg kan se, så går det speedometeret til 230. Og det er blitt kalibrert av Norsk Speedometer-service. Skal jeg legge den da, skal vi se. Norsk Speedometer-service i 84, det er det som står, ja. Det er tøft. Alle er Smiths. Og her er det originale til minien. Og det frister nesten litt å sette inn det der og der. Men ja, det blir litt feil, føler jeg. Så her har jeg jo bensin. Det er det jo der i tillegg. Og her er det oljetrykk. Oljetrykk er det gjerne, ja. Og temperaturwheel. Og ja, en til med oljetrykk da. Men alle disse her små er jo egentlig litt de mangler glass, for eksempel. Så det hadde jo litt tøft også. Bygget noe sånn at dette her kunne passe av hjelpen, eller denne her. Men, det får vi ta når det kommer. Jeg har jo bare byttet ut min karosserie. Sandblåst litt grann. Halve gulvet, cirka. Det ligger under sand akkurat nå. Litt her oppe, og litt her og litt her. Jeg har et litt problem, for en tidligere eier har puttet ut denne platen her. Så det mangler rammenummer. Den andre plassen der det skal være rammenummer er rundt her en plass. Og her klarer jeg heller ikke å finne noen rammenummer. Så jeg tror jeg skal avvente arbeidet med karosseriet. Til jeg finner ut hvordan jeg skal gjøre det. Jeg har kontakt med Byggtilsynet blant annet. Ja, så får vi se. Eller hvis det ikke går ihop, så kjøper jeg en annen med rammenummer. Så tar jeg de delene som jeg allerede har fikset inn i den min. Så det er plan B.